30, to høyre. 4 venstre over grøn, åpner nytene, knyper 4. 4 venstre, 100. 5 høyre over lang grøn, 80. 5 høyre over lang grøn, 80. Grøn, 80. 5, 4 venstre, 80. 4 venstre, 80. 5 høyre, 50. Hold venstre, inn over 4 høyre, over grønn, 150. 3 høyre i 4 venstre over grønn, nyper 3. Kort 3 høyre, nyper 1. 2 venstre, lang 50. 5 høyre, 80. 4 venstre i 3 høyre. Lang, åpner, nyper, 100. 4 venstre i 3 høyre. Lang, åpner, nyper, 100. 1 høyre over krøn i 2 venstre. 2 høyre i 3 venstre. 3 høyre, 50. 2 venstre, 3 høyre. 3 høyre. Krøn, 5 venstre, 80. 3 venstre, 4 høyre. 4 høyre her. 3 venstre, 4 høyre. 3 venstre i 2 høyre. I 2 høyre. 5 høyre, kort 4 venstre, 3 venstre, 3 høyre over krøn 80. 3 høyre, 3 venstre, 3 høyre 50, 3 venstre, 3 høyre, 3 venstre 50. 4 høyre, kort, 3 venstre. 3 høyre. 4 venstre. 3 høyre, 2 venstre. Åpner nype ved rekkeverk. 3 høyre, 2 venstre her. Åpner nype ved rekkeverk. 50. 1 høyre. 50. 2 høyre, åpner nype i 1 venstre. 1 venstre, 50. 2 venstre, 50. 4 høyre, 5 venstre. 4 høyre, 5 venstre. 50. 5 venstre i 4 høyre, ny på 3. 5 høyre, nei, hva? 5 venstre i 4 høyre, ny på 3. 5 høyre, ny på 3 her? Ja, ny på 3. 80. 2 høyre. 2 høyre her? Nei, 2 venstre. Nei, ja, ja, jeg vet hva her hvis du ser hurra i sted. Det er lenger ned. Skal vi se. 2, 3 venstre. 2 venstre. Kort. Her er det. 3 høyre, 3 venstre. 2 høyre. Ja, 2. Så er det 2 høyre. Så er det 1 venstre her. 1 høyre. 1 høyre og 1 venstre. 1 høyre. Her er vi 1 høyre. 2 høyre. Så se, her er vi 1 høyre og 1 venstre. 2 høyre, og så er det sånn, 1 venstre, og så er det 2 høyre, 80. 2 venstre, og så krøn 50. Nei, jeg er utvare nå, men... Her er vi 1 venstre, sa han nå. 1 venstre. 1 venstre over krøn 80. 1 venstre, ja. Ja. 5 venstre. Kort 3 høyre pluss. 2 venstre. I 2 høyre. Nei, du ligger alt for langt på. Nei, nei, nå er det kort, to venstre. To høyre. Skal vi inn i en høyre? En, ja. En. Åpne lyper til en. Ja. To venstre, åtte. Ja, så er det høy. Nei, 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 veidelen da. Det
i høyre i veidelen. Nå er vi her. En venstre, en høyre, en venstre. En venstre. 30. Så er det fire høyre opp til nyper, og så er det to venstre. Hva er det her? To venstre. To venstre. Fire høyre opp til nyper, 30. To venstre, to høyre. To venstre, to høyre. To venstre. To høyre. Fire venstre. 80. Kort tre høyre, 50. Ja, fire venstre. Bare én. Kort tre høyre. Én venstre, én høyre. En venstre over krøn, åpner ny for to. Krøn. Kort tre høyre i en venstre. En høyre over krøn, 30. Her må jeg stein inn nå. Ja. To høyre, en venstre. Ja, skal vi se igjen. Nei, helst! Faen, ikke lenger på noen nå. Nei, du får bare kjøre nå. En venstre, og så er det 80. Så er det fire høyre over krøn, 30. En venstre. Fire høyre over krøn? Ja. Det var en venstre vi var i. Ja, ja, venstre. En venstre. Ja, vi må bare kjøre det. Nei. Nei, den. Det er bedre å si du er ute av det. Ja,